Vi har alt for vi nå. Ja. Hei. Det på film og sånn. Hjelp ikke på klappen, da. Nei, jo, men det har gått så lang tid, da. Så. Det er mye, ja. Skolen var det samme. Det var det samme. Ja. Skulle jeg ha med? Nei, jo, ikke mer, så var det mer. Det er det, skjønner jeg. Det er det.
Ja. Får du bare ta sånn? Det ble en reprise av Morten i Borkøen nå. Nei, det er så godt. Nesten det. Takk. Vet du hva Bjørnkastelo har oppdaget? Hun skulle opp til Tysand og ta med sånn dette her. Hun hadde flere. Med forskjellig sånn. Og hva er det hjertet var for, kake? Så begynte hun å spørre hvem som har gjort det der, vet du? Det er jeg, sa Marilyn. Han syntes det var så godt. Når man er ferdig, sa han. Åh, det er som om du var til pakke gjennom natta. Rosse, ja. Rosse, ja. Ja, den ble fint vær, ja. Ja. Han har vært for med maskinen min sin. Ha det nå. Det er jo sånn.